La han! Skån! Du var død. Eller vi trodde du var død. Hæ? Ja, det var noen joggere som falt ut på åkeren med den gamle loven, og så ringte de politiet, og politiet ringte oss. Så vi var med på retsen, og der våkna vi på blodslåsfoglet. Ja, altså, vi må bare få lov å beklage hele denne situasjonen. Vi passet til vårt forsvar, så du veldig død. Og så er det neste på posten. Det er en... Det er post-mortem. Post-mortem, hei, hei. Post-mortem, og så heter han Ingen dør i Skarnes. Ingen dør på Skarnes. Ja, og det er en tv-serie om, som på mange måter minner litt om Twin Peaks når han begynner. Så ligger en død dame der, og så ser alt ut som Twin Peaks. Da kommer sånn bygdetulling-politi som ikke er vant med å finne, sånt, og de. Da blir obduksjon og sånt, og med... Vidar Magnussen. Ja, stemmer det. Alt for lite Vidar Magnussen. Det er alt for lite. Generelt sett i livet så er det litt for lite Vidar Magnussen. Ja. Og den tv-serien. Mer mann, han er akkurat det krydderet, og så er du tom før du har fått nok piffi. Det er kjipt. Ja. Men anyway, det som skiller seg fra Twin Peaks, det er at hun her jenta våkner, og så vil hun på, av en eller annen grunn ha noen blod etter hvert. Og det røpes ganske tidlig i traileren. Men utenom det, er det som er han? Hva synes du? Nei, det jeg synes er mye rart. Først er det berømmer Netflix for at de hiver seg opp på sånne type produksjoner. Ja, så hiver penger til Norge. Ja, til Norge. Og ikke minst også at de går utenfor denne oppskriftsbølgen på hvordan lager en sånn suksess-tv-serie. Mm. For det at det her skiller seg ut. Den har dramaturgiske elementer og oppbygging og alt, men litt annerledes enn på en måte det som er de vanlige kverna gjennom tv-seriene. Mm. Så han har mye nytt med seg, veldig kul og kreativ sak, som sagt ganske mørk, og det gjør at han har en del verdi i seg selv. Han er, uansett, han er godt gjennomført, og skuespilleriet også er ganske bra. Ja da, det er det. Det er det altså. Du har jo han fra Portveien 2, ikke han du tenker på. Jarle Goli. Ja, Jarle Goli. Han blonde, som... ja, jeg synes han var mye morsommere i Portveien 2. Og det er derfor han har lånt lenger i underholdningsbransjen enn Jarl Goli. Stemmer. For hvor er Jarl Goli nå? Ja, hvor er han? Ja, han er så reelt. Han er nesten med i Paradise nå. Ja, han er ikke på Skarnes. Nei, han er ikke på Skarnes. Nei, ikke det. Og han er litt sånn gullfunn, han der skuespilleren. Og her så spiller han på en måte faren til hun her, og... Du kan se humoren og kvaliteten i øyekroken hans. Det var dypt. Oi, oi, oi. Jeg tror alle lukta at det var bare svaret der, for jeg vet ikke hva jeg skulle si. Neida, men han gjør en god figur, og det gjør også sønnen og søster og datter, som er... Stemmer det. Jeg liker å da litt sånn sammenligninger, for det jeg, for meg så har denne her mange ting som jeg tror han er inspirert av, som Six Feet Under, kanskje en dose Fargo, kanskje litt denne her, han er sikkert ikke inspirert av det, men han har litt samme filen som utmerk norske serien til HBO, synes jeg, litt sånn småbygrein, og en liten dash med Twin Peaks, bitteliten dash. Og her er det mye hjerte, synes jeg, og jeg håper de vil en vei. Ja, og så er det verdt å nevne at når det kommer til disse vampyr-elementene som er der da, så leder det seg mer mot sånn som La den rette komme inn, mye mer da enn sånn som Twilight eller Interview with a Vampire, sånn glossy vampire, det er ikke det liksom. Så han er ikke tradisjonelle Dracula du får se. Nei, han er ikke. Nei, her er det veldig sånn dratt ned i det norske samfunnet, ja. Og med de problemene og utfordringene vi har, og blant annet her er det jo folk som lever av å bede folk, eller det er bede mann folk. Ja, begravelsesagent. Begravelsesagent, ja, heter det. De begraver folk. Og når ingen dør på Skarnes, så er det et dårlig business. Ja, da får du problemer med banken og alt slags, det er ikke, ja. Ikke bra. Så ingenting hadde vel vært bedre enn hvis noen bare begynte å kverke folk, tenker jeg. Men det er bare min tanke. Vi har sett 3 episoder av dette her. Begge to helt tilfeldigt, ja. Helt random. Ikke snakket om, men plutselig bare sett 3 hver. Stemmer det. Og jeg vil si at vi snakket om denne strømmeguiden, da var jeg mildt sagt skeptisk, men jeg har landet på at dette er egentlig ganske bra. Foreløpig. Så foreløpig er dette en soleklar ternekast trill-trill, 4 for meg, med potensiale til å ramle, men også stige.
Jeg ligger på vippen her, Eidsman. Ja, det er det jeg også gjør da. Så jeg har den på femmen, så får vi se om den holder seg det, eller om den går ned til fire. Kan han gå til seksen da? Nei. Kan han? Nei. Kan han? Nei. Ja, det kan han ikke, men han kan være flott å beholde plassen sin på fem. For at han ikke, det er ikke magi dette her, men han har mye snodig og kult med seg. Forhåpentligvis er glad i landet serien trygt på sine ben med de tre siste episoderne her nå. Så da er det jo verdt å si at det er på andre også, tror jeg. Det er verdt å få med seg, og igjen applaus Netflix. Og jeg tror vi lever i en tid hvor en høytid for norske skuespillere, for nå har de virkelig sjansen. Nå er det så mange strømmekanaler og greier som skal lage norsk innhold. Helt alle er det hverandre. Så det bare springer ut søk, tenker jeg. Ja, det er veldig kult. Og så du kan også begynne å lage ting litt sånn som NRK, så kan man bare hive ut ting uten at de måtte støtte seg på reklame mitt til alt de skal lage. Så jeg ser frem til en ny kreativ verden. Ja, dette blir veldig bra. Likte du dette, så kan du sjekke ut andre ting vi gjør. Ukesmagasinet Strømmeguiden, som går på lokal-TV, Facebook og YouTube, og viser deg ukens mest spennende premierer og annet innhold på Netflix, Disney+, HBO og de andre norske strømmekanalene. Film og TV-anmeldelser, topplister, livesendinger og annet snacks finner du på YouTube. På Spotify og iTunes finner du våre podcaster, blant annet retro-podcasten Videoverden, så sjekk om gamle filmer fremdeles holder mål. På Facebook kan du få kontakt med oss eller få med deg nyheter fra Skumt-universet.